Og så tenker jeg, hvis man først skal skattlegge, så må man da i hvert fall klare denne fordelingen som man snakker om. Altså, da må du jo gi til de fattige. Du må ikke bare pøse det inn i oljefondet. Det er fint å ha et stort oljefond, men det er jo en grense hvor rik staten behøver å bli. 1000 milliarder kroner tjener den norske stat på statsbudsjettet over det de bruker. Det er en tredjedel av totalen er rent overskudd på grunn av høye priser på energi primært. Mm. Men Marie, dette må jo altså mer hjelp til de fattige. Hallo her, nå begynner vi å snakke sammen. Ja, nå snakker vi. Her er vi jo helt enige, og er det et parti som har foreslått det konkret på Stortinget, så er det jo Rødt. Litt mindre røyst enn Kristian Ringenstad, for han foreslår jo alt det her på ett år, mens vi sier at det må kanskje ta noen år for å komme opp til det som er fattigdomsgrensa i Norge, for ditt forslag vil jo faktisk gjøre at de som er under fattigdomsgrensa kommer i hvert fall til fattigdomsgrensa, og jeg mener at det er et slags anstendig minimum man skulle kunne sikre. Og det koster, ja, som du sier, 14 milliarder. Jeg mener jo at vi har råd til det. Ja, det har vi jo. Med en rettferdig skattepolitikk. Vi har råd til det. Rørende enighet. Vi må gå videre.